Jeg har ikke bussa siden jeg gikk på videregående. Så dette kan bli veldig spennende. Så ønsker meg lykke til. Hei, jeg heter Lisa. Jeg har blitt utfordret av VKT til å parkere bilen og prøve å ta buss i to uker. Hei, hei! Buss i snart en uke er å ta inn en arbeidsuke. Jeg begynner å melde seg. Jeg innser at jeg er utrolig heldig ved hvor jeg bor. Jeg har buss 4 ganger til. For meg da, så gjør det mye enklere for å komme seg til jobb. Det er en roligere rytme om morgenen, og det liker jeg. En bussutfordring er jo ikke gøy med mindre vi gjør det skikkelig. Så i kveld er det sankthansaften, og jeg har pyntet meg og er klar for å feire sankthans, og jeg skal ta buss dit. Da er jeg på vei til jobb, og har gått av bussen. Snart ferdig. Holder på nå i 10, 11, 12 dager, tror jeg kanskje. Det er litt rart da. Jeg så litt mørkt på det. Ja, men det har gått egentlig veldig greit. Bussen er ofte 5 minutter forsinket om morgenen. Jeg må dra litt tidligere. Ikke mye. 10 minutter kanskje. Jeg synes det er skikkelig deilig å sitte på den bussen og bare suse. Akkurat nå så føler jeg at det er verdt det da. Å dra fra hjemmet mitt 10 minutter før for å ha roligere, deiligere start på dagen. Ferdig med 2 uker med bussutfordring. Det har gått egentlig mye bedre enn da jeg var redd for at det kom til å gå. Kommer jeg til å droppe bilen? Det er jeg usikker på. I hvert fall når det blir kaldt. Vi har hatt noen dager der det har regnet masse. Og da har det ikke vært så kult å gå til busstoppet og vente på bussen. Men det var mer behagelig enn jeg trodde. Jeg er ikke så stresset om morgenen lenger. Bussen går ganske... Den går ofte. Den gjør det. Men det har absolutt vært 2 år da, etter uker også. Jeg synes det har vært gøy.